Ja, da oss direkte inne fra Lom Folkebibliotek en fredagsafta. Litteraturformidlingen tar stadig nye veier, og i dag skal vi opp i Jotunheimen. Og der treffes på Jendine Slålin og denne Griggen. Ja. Da tror jeg vi må ta Jendines båndlov. Ja, da tar du tonen som har gaffel. Ja, det var det. Barnet legges i buggen ned, stundom græder og stundom ler. Barnet legges i buggen ned.